Kan vi det hele tatt gripe Gud gjennom begreper? Vi kan begynne et annet sted. Klarer vi det hele tatt å forstå hverandre? Tenk bare på hvor vanskelig det er å forstå foreldrene våre, hvor vanskelig det er å forstå våre søsken, våre venner. Klarer vi egentlig å trenge inn i et annet menneske og se hva som sitter der av følelser, av tanker? Nei. Likevel så prøver vi. Likevel så prøver vi å forstå hverandre, vi prøver å sette ord på våre følelser, vi prøver å kommunisere, og det samme er det med Gud. Vi prøver. Vi prøver å sette ord på vår tro. Det er kanskje ikke nok alltid, men det er det samme med mennesker. Det er ikke alltid det er nok å sette ord på det vi føler og på det vi tror. Likevel kan vi prøve. Og noen ganger kommer vi i mål. Noen ganger kan vi bli ordentlige venner med noen, og også med Gud. Selv om vi ikke har de rette ordene for det, så kan vi bli Guds venner.